Det er jo det som er med bobillivet. Det er at du lager på en måte turen din og ferien din. Du lager turen din og ferien din etter hvert som du går. Jeg er så utrolig glad vi skal sørover til varmen, altså. Her er det ikke varmt nok for meg, da. Det var skikkelig spesielt å se når båten kom inn i tåka der, for du så bare konturen av en båt, bare sånn der Pirates of the Caribbean-opplegg. Og så plutselig så bare, der er den. Og hjertelig velkommen til sesong 2 av Limited Norwegian, episode 1. Velkommen. Som dere ser, så er det litt annet format på episodene i sesong 2. Vi prøver å oppskalere litt, så gi gjerne en kommentar i videoen under hva du syns om den nye klippingen og den nye redigeringen. Nå blir det ikke så mye spennende i dag, for vi er på vei til Hirtshals, som sagt. Når vi kommer fram der, så begynner det å bli mørkt, og så er det bare kjøring. Vi skal kjøre til Flensburg, og da er det mørkt. Så grunnen til at vi velger å ta Fjord Line Danmark og ikke Color Line, er fordi at det er halve prisen. 8 meter bil, 2000 kroner. Det er halvparten av Color Line, det. Halvparten. Føler du dette ikke er sånn det? Det gikk dritt, rett og slett. Pilsen er tom. Ja, pilsen er tom. Du var jo nærme da, men sånn er det. Da er vi i Danmark, altså. Og du, Langesund Hirtshals, 4,5 time. Helt ok båt, men denne her går jo som 2 døgnskryss til Bergen. Vet ikke helt det, ass. Nei. Vi må jo skru av gassen, vet du, når vi er inne på de ferjene her. Og hva tror du skjer da med temperaturen? Mens vi er inne på båten? Jo da. Det var 10 grader når vi kom. Litt kaldt. Hvis du bare sitter her sånn. Litt sånn inneklemt. Sitter her alene. Nærmest fosterskilling. Da blir det snart varmt, ikke sant? Nå kjører vi til Flensburg. Vi er ved Kolding. Klokka er 10:30. Vi har en time igjen til grensa. Slått der inne på bensinstasjonen og kjøper noe kakegreier, et eller annet sukker. Så vi holder oss våken den siste timen ned til Flensburg. Dag 2 av vår fantastiske tur mot Roma. Det er jo det som er litt med å kjøre bobil, at ting endrer seg. Som du kanskje ser, så er vi altså ikke i Flensburg. Vi er i Åbenrå. Her i Åbenrå, som er en by helt på grensa sør i Danmark, så ligger det noe som heter Åbenrå Seilklubb, som er en veldig populær bobilparkering, som ligger helt i vannkanten. Her er det veldig idyllisk. Vi har aldri vært der før,
Men jeg har hørt veldig mye fint om plassen, så derfor tenkte vi å stikke innom. Det er jo det som er med bobillivet. Det er at du lager turen din og ferien din etter hvert som du går. Uten at jeg har gjort veldig grundig sjekk nå også, så er det 125 danske for natta her. Betales ved inngangen. Og det er strøm til alle plassene, det er sånn strøm på der. Men kommer du sent, det er mye biler her, så er det ikke sikkert du får strøm. Det fikk ikke vi, for det var fullt overalt. Det gjør ingenting, vi skulle bare være her over natt, for vi skal jo altså videre da til Flensburg i dag. Så er det moro å ha gjort det også. Mange bobilmiljøer har snakket om Åben Rå. Da har vi vært der, så kommer vi definitivt tilbake hit for å tilbringe litt mer tid og se litt på hvor fint det egentlig er her. Se på plassen, det er idyllisk. Men nå må jeg ha noe frokost og komme oss til Tyskland. Hei, det er frokost! Når du ikke har noe i bilen, så må du ha nødproviant. Da er vi på vei inn i Tyskland. Det er andre grensepassering. Først inn i Danmark, så inn i Tyskland. Deutschland, über alles. Og på vei inn i Danmark, på andre siden her, så har de full grensekontroll. Og det er jo på grunn av situasjonen vi har i Europa med flyktninger, går jeg utifra, så er grensekontrollene økt i Europa. Vi har reist mye i Europa, aldri opplevd grensekontroll mellom Tyskland og Danmark, men det er det altså nå, og mine damer og herrer, with no further ado, da kjører vi inn i Tyskland. Et av våre desidert favorittland i dette kontinentet. Rett innenfor grensa så finner man noe som heter Skandinavia Park. Det ligger på høyre side, bare 2 minutter etter man kommer inn i Tyskland. Det finnes mange steder å handle i Flensburg, og mange som har vært i Tyskland fra gamle dager kjenner nok City Gross Market. Skandinavia Park vil jeg anbefale, den er større, har veldig mye bra tilbud. Og for dere bobilfolk, så har den en helt egen bobilparkering med fasiliteter, det vil si toalett og dusj, ikke strøm. Ser det veldig, veldig greit på høyre side, altså. Det er umulig å miste det hvis du følger meg til høyre etter grensepasseringen. Det er jo himmelen, jo. Og så har vi kommet til gullvannet. Åh, jeg er så glad å være i Tyskland. Litt grann om priser i Tyskland. Her er dette ikke eksportpriser, men det er altså 29 danske for 6 flasker. Så 30 kroner for 6 varsteiner, og det er vel noe av det dyre man får her. En kasse med varsteiner, ikke eksport, dette er altså importpriser, vi er i importhallen nå. 101 danske, 13 euro. Men her er vi altså nede i 8 kroner, 4 kroner for 6. Det er under en krone det, per stykk. Og så har vi litt å velge her også. Husk å skille på det her, det er 2 haller. En halv for innlands, da betaler du med pant, men det er fortsatt veldig billig. Og så er det en eksporthall da, hvor det er uten pant. Men da må du skrive erklæring på at du skal ta det med ut av landet. Thank you.
vi altså være på Scandinavian Park. Hos etter kursen, server. Jeg skal fortelle litt om handleopplevelsen vi hadde der inne. Vi har vært der mange ganger. Vi visste litt hva vi skal gå etter, og derfor ønsker jeg å dele de tipsene med dere også. Ikke la dere lure av eksporthallene, bare for at det er en eksporthall. Det eneste du sparer på det er eventuelt pant. Mye av ølen er faktisk like billig som innlandsøl. Så sjekk prisene på begge to før du handler den ølen du har lyst på. Vi handlet 4 kasser øl, masse mat, masse snack, full handlevogn, kom på 150 euro. Så kan du sammenligne selv. Er det noe du vil føye til, mor? Nei, bare at det er overraskende bra utvalg der inne. Det er noe for damer der også, det er ikke bare øl. Nei, de har... For dere som, altså når det gjelder alkohol, så har de jo alt. Sider, øl, sprit, vin, you name it. Men da, klokka er straks 11. Vi har som mål å komme oss til Würzburg. Nå er jeg lene meg over den. Så griser jeg på den, i stedet for at det griser inn i bobilen, så kan jeg bare ta med den ut til risten etterpå. Ser du? Griser. Gud. Gud bedre.